Veldig flott! Vær så god! Ja, de synkroniserer klokker og teller fakler og står i her nå. Blir det rekord, så skal dette inn i Guinness rekordbok. Ikke sant? Greit. Det vet jeg. Han har ikke lagt planen før null. Er du klar? Du klar? Ja. Klar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Takk for det. Det var koselig. Takk for det.